Vi så at de prosessene som vi har hatt hittil, de var integrert. Det er integrerte prosesser da, fordi at de integrerer på tvers av avdelinger. Integrerer operasjoner og aktiviteter. Så nå kommer det kapittel 6 som heter integrerte prosesser. Og det som den gjør, det begynner å bli mer realistisk da, egentlig, for at da syr en sammen de, det er ikke noe nytt, en bare setter sammen innkjøpsprosessen, salgsprosessen og produksjonsprosessen i en prosess, i en integrert prosess. Så la oss tegne en sånn tegning. Og så vi har jo for hvert, så det her ser jo noe sånn ut, sant, i boka, vi tegner en for hver, for salg og innkjøp og produksjon, så har vi jo tegnet sånne bokser. Men når det gjelder den integrerte prosessen, så skal vi ikke ha noe papirbasert først da. Så det kan vi tenke på litt, hvis vi skulle ha kjørt en sånn integrert prosess ved hjelp av papir. Det kan vi komme litt tilbake til når jeg tegner opp skissa nå. Men i boka så står det bare med datasystem. Og en litt. Og da er det sånn at det er jo naturlig at ting henger sammen, sånn at hvis vi selger noe, så lager vi en salgsordre, sant? Så har vi solgt noe, og da når vi har fylt inn salgsordren som salgsjef, da skal bedriften levere det. Da tar de på lagret, for eksempel, å levere det, men det er jo ikke alltid at det er nok på lagret. Sant? Og hvis det ikke er nok på lagret, hva gjør en da? Hæ? Ja, eller? Ja, så begge er riktig. Vi har valg da. Så det er det som er, så det som innfører nå, det er valg. Testing, er det nok på lagret? Hvis det ikke, hva gjør du da? Så da har de ett eksempel her, og det er det vi lærer. Så det er bare å ta det. Så den begynner med at den står i salgsavdelingen, og da har vi salgsprosessen akkurat sånn som før. Så det er egentlig minimalt som er nytt nå, for at den står i salgsavdelingen, og da har vi tatt med noen av de samme stegene som vi hadde i salgsprosessen, at vi mottar først en forespørsel fra en kunde, kundeforespørsel, mot. Så. Forespørsel. Det er jo et papir, men vi skriver ikke det på her nå, for figuren blir så stor. Mottar kundeforespørsel, og så lager og sender du en sånn tilbud. Lag, send, tilbud, eller quotation på engelsk, tilbud. Greit, og så venter du en stund, og så mottar du ordren mot så kundens innkjøpsordre. Greit, og da når du har fått din ordre, så er du glad, så du lager en salgsordre. Lag salgsordre. Og så har du lagd en salgsordre, godkjent salget. Og da er det nye her da, at vi spør oss selv, er det nok varer på lagret? Nok på lager. Spørsmålstegn. Så vi ser, nå spør vi nok på lager, så vi kjører det samme som så sist, at vi går alltid via lagret vi. Det finnes jo mange bedrifter som ikke bruker lager, for dem, Dell for eksempel, de produserer først når det
når varen er solgt, men vi bruker lagret. Det er det enkleste og det vi mest benytter, så vi går via lager. Så spør, er det nok på lagret? Hvis det ikke er nok på lagret, da, nei. Og hvis det er nok på lagret, så har vi ja. Så har to alternativ. Så det er den nye boksen her, det er en såkalt beslutningsboks, decision point. Og den gjør at hvis det ikke er nok på lager, så må vi få tak i, da må vi få tak i varene da. Og da kan vi enten kjøpe de eller å produsere de. Men sånn som det her da, så tenker vi oss at vi produserer de. Så nei, produser varene. Stemmer det ikke? Ja, det blir litt lite. Nei, det... Sånn er det. Så da må en jukse litt, skal vi se. Produser varene, og da... Hva gjør en da? Da må en huske, da er det produksjonsprosessen, og igjen så følger en det de stegene som vi har da. Så produksjonsprosessen, den er i... lageravdelingen. Nei, jo, den begynner i lageravdelingen, skal vi se, hadde jeg det rett her da, motta, tilbud, ja, det var alt var i salgsavdelingen. Så her den begynte i lageravdelingen, i hvert fall. Lager. Og hva skjer på lageret når vi skulle produsere, det var altså forespør produksjon. Eller be om produksjon, eller hva vi kalte det. Be om produksjon. Vi ber om produksjon, og da blir det jo laget en sånn planordre, men den tegner ikke opp noe da. I datasystemet. Og det er på lageret, og så er det i produksjonsavdelingen. Da godkjenner en produksjon. Produksjon. Om det var i produksjonsavdeling. Produksjonsavdelingen godkjenner produksjon. Og da har det jo det samme som vi ser her, godkjennes produksjon. Her borte godkjentes lag salgsordre. Så var det det som står, ja, det står create sales order. Det her burde kunne det kanskje ha stått lag produksjonsordre da, men lag salgsordre, det betyr, det er jo det samme som godkjenn salg da, egentlig. Sånn, så burde det egentlig ha stått det for å gjøre det konsistent, så jeg skriver det her nå, jo, det er veldig lett å notere nå når jeg tar den her opp sånn. Men jeg skriver her godkjenn salg. Bare for å få det litt konsistent. Godkjent salg, hvordan gjør du det? Ja, da lager du en salgsordre, da er det jo salget godkjent. Og her er det produksjonsavdelingen godkjent produksjon. Og det, hvordan gjør den det? Jo, det er å lage en produksjonsordre. Produksjonsordre. Bare så har vi boka ikke helt konsistent, men skjønner hva jeg mener. Godkjent produksjon, lag produksjonsordre. Og da er jo dem happy, da har den godkjent det, og nå skal produksjonen startes, men før det så må en sjekke om en har nok deler på lager nå da, noe som dere også gjorde, egentlig. Så her må vi ha en ny sånn trekant her da, eller firkant, bare snudd opp ned, som diamond. Nok på lager, spør en gang til. Nok deler, kan vi skrive nå da, deler på lager. Da flytter vi oss bort hit da, skal vi se. Nok deler på lager. Og det er to alternativ, vi har ja. Hvis det er det, så gjør vi noe, men hvis det er her nede da, er det nei. Så her blir det litt slalomkjøling, så her står det nei. Nei, det er ikke nok deler på lager. Nei. Og da skulle vi gjøre
sånn som vi gjorde i øvelsen, vi må få inn på lager. Og som jeg nevnte, så er prinsipielt i bedrifter som jo kjøper det inn. Vi kan ikke bare taste inn i SAP-systemet at nå har vi 100 ekstra på lager. Vi må faktisk kjøpe det inn. Så nå er det, skal vi si nei, nå skal vi da ta oss og kjøre innkjøp nå. Så da er det at vi går og innkjøp, så husker vi det begynte med at noen ba om lagde en sånn innkjøpsforespørsel. Kan vi skrive på norsk for innkjøp. Der, og det var hvem som gjorde det, og det var de på lageret. De ber om innkjøp. Og så kommer da den her innkjøpssjefen og godkjenner innkjøp. Så kan vi gjøre det på samme måte. Så her står det godkjenne salg, lag salgsordre, og nå kommer det godkjenne innkjøp. Og det er egentlig lag og send innkjøpsordre. Og det er på innkjøpsavdelingen. Og da har han sendt den av gårde, og da går det en stund. Så mottar med varene. Mottar varene. Og hva gjør en da? Jo, da har en jo fått de inn på lagret. Så da var det, her borte var det nok deler. Skal vi se, mottar varene. Da har vi fått dem inn på lagret, og vi skulle gjøre resten av innkjøpet også, egentlig bortover her da. Resten av innkjøpet, så vi mottar varene, og så er det, ta med det her da, mottar faktura. Faktura. Så betal til slutt. Prosessen, så vi mottar varene, og så mottar vi fakturaen, så betaler vi. Men når vi har mottatt varene, da har vi jo nok på lager da. Så da har vi fått inn de her, så den kunne i prinsippet si etter at vi har mottatt varene, gjerne før vi har mottatt fakturaen, og så gjør det andre. Vi har i hvert fall fått inn varene, og da kan vi jo gå tilbake på den ja-en her nå, se hva som skjer da, for nå har vi nok på lager da. Så nå har vi nok på lager. Og da skal vi bare fortsette med produksjonsprosessen da. Vi har nok på lager, og da skal vi ta og så plukke delene. Plukk og gi ut, kanskje. Gi ut delene. Og det lagret som gjør. Og så, når den har gjort det, så lager en produser. Da startes produksjonen, og den gjøres i produksjonsavdelingen. Og så er de lagret mottar ferdigvarene. Produkt.
Ok, så da har vi jo fått det inn på lageret nok produkt, så da har vi, kan vi gå opp her på den ja-en her da. Nå har vi nok til å fortsette her. Så da er vi på tilbake til salgsprosessen, som var sånn, har godkjent salgsordre, ja, skal du begynne å levere en opplager? Nei, så har vi gjort det, fått en opplager, ja. Da tar du sånn plukk og pakk, og det på lagret, det gjøres lager, og så sender du varene. Det er også lager, ja, og så sender du faktura. Faktura. Og det var i økonomiavdelingen. Og den siste, også i økonomiavdelingen, ja, motta betaling. Så det er da det som står i kapittel 6, integrerte prosesser i hovedsak. Bare for å stille et spørsmål, er det ikke litt bakgrunn til å sjekke om du har noe på lager etter du har noe? Jo, det er jo det. Så her når du, hvis du er salgsjef og sitter her da, så får du inn en bestilling, og så lager du en salgsordre og godkjenner det, og da, det er jo en knapp på SAP du bare trykker på, så står det availability check, får du svaret med en gang da. Så om den her brikken her nå, rett i det, om den ligger inni her på en måte, men uansett, du må gjøre det samme da. Så han burde, så det er litt sånn, jeg er enig, det er litt, det virker litt tungvint da. Så han kunne ha flyttet den inn i her og visst, men han må gjøre det samme da, så for å gjøre det, jeg tror, jeg vet ikke hvorfor, men det er i hvert fall her, så skjønner vi hva som foregår. Og nå ser vi, hvis du skulle ha gjort det sånn som tidligere, skulle jeg ha koblet det her sammen med sånne piler inn på ERP-systemet, og så satt på hvilken data som går inn og ut, ikke sant? På hvert eneste steg, men det kan vi jo. Så nå er skissa litt forenklet og skrevet på hvilken avdelinger det er involvert, hva de aktivitetene som gjøres her, men akkurat hvordan informasjonsflyten er i detalj, det er ikke tatt med på figuren. Men det er ikke noe nytt, det er det som har vært før. Så hvis vi husker det, så har vi full kontroll fra det helt generelle og til detaljene. Og det, hvis dere sitter og jobber i et sånt system noen gang, så vil dere fort oppdage at mange ting skjer automatisk. Så hvis det, som jeg var inne på før, så hadde kjørt produksjonsprosessen. Skal vi se hvor den her, be om produksjon, godkjente produksjon. Men så manglet det mange deler da på lagerne, gjorde det, og sånn som det var satt opp da, så ble det generert automatisk masse sånne innkjøpsordre. Men det, siden jeg var første gang jeg gjorde det, så skjønte jeg ikke hvor alle de ordrene kom fra. Jeg hadde ikke lagt inn ordrer og så videre da. Så hvis den ikke har et sånt bilde i bakhodet sitt, den sitter og jobber med systemet, så virker det utrolig forvirrende. Plutselig er skjermbildet fullt av masse ting, og plutselig er den borte igjen når den får det levert. Og det, for det kan hende at det er ting, innkjøp for eksempel, standarddeler, så kan det gå automatisk at kommer på innkjøp, lag og send innkjøpsordre. Hvis det er helt standarddeler, at det er noe du kjøper en gang i uka uansett, så kan den her bare sendes og går automatisk, og så kommer jo varene inn, og da kan det nå registreres for så vidt automatisk og så videre. Så mange deler av den prosessen kan gjøres automatisk, men det er akkurat det samme som foregår uansett.
Så hvis man har det grove bildet her i hodet, så er man godt hjulpet til å forstå detaljene. Er det gresk? Ja, flok. Ja? Nei, på det siste lagret. Her nede? Flok, stopp der. Her, ja. Nei, det høyre. Oi, flok og gi ut det. Ja, det var, jeg husker ikke, vi kalte det kanskje litt annet. Pick and pack in English. På nynorsk. Sånn. Så selv om det kapitlet heter integrerte prosesser, så har vi egentlig sett på allerede integrerte forretningsprosesser. Sant? Anskaffelse, salg og produksjon, alle disse integrerte prosesser. Sant? Men det som er nytt nå, at vi setter sammen alle de her integrerte prosessene i en integrert prosess. Så du kan tro at det er bare noen lek med ord, men det er ikke det. Det betyr veldig mye, for hvis du skal få effektiv forretningsdrift, så er det også å sy sammen ting som kan gi veldig god effekt. Nå skal jeg se, jeg hadde... Ja, så bare husk det som står i boken da, at vi explain that although the individual steps in these processes are executed in different parts of an organization, they all are part of integrated business processes. Så det er introduksjonen til det kapitlet, at alle de prosessene vi har sett på hittil, de er integrerte prosesser, men de setter seg sammen altså nå i en integrert prosess. Og så er det andre poenget da, at tidligere så når vi så på kapittel 3, 4 og 5, så hadde vi alltid, først gjorde vi det manuelt med papir, og så utførte vi dette på med ERP-systemet. Men når vi kommer til kapittel 6, så begynner vi ikke med papirene, vi bare går rett på og ser på hva er det som foregår, sånn som det her, og bare med et forretningssystem. Så manuell papirbasert behandling er ikke med. Og det kunne vært en fin øvelse å prøve å gjort det her med papir da. Det blir veldig tungvint. Særlig sånn så her da, det kommer... Når vi hadde her da, så var det, skulle starte produksjon, så var det nok deler på lager. Og hvis det er nei, sant, så skal vi jo kjøpe det inn. Så nå du forespør innkjøp. Men la oss si du hadde sånn som viser over 10 deler i sykkelen som vi trengte. Men hvis du har et fly eller en bil, så er det jo tusenvis av deler da. Så da skjønner jeg at det blir veldig effektivt hvis du har en datamaskin, men skulle vi gjort det manuelt da, bare det vi hadde da, så måtte vi spørre om vi kjøper delene fra samme sted eller ikke da, men du måtte ha lagd for hver del. Hver del i prinsippet da, må du lage en forespør, så det blir jo utrolig mye. Så hvis vi skulle gjort det her manuelt, så det er ingen som holder på med integrerte prosesser med manuell behandling da, da bare gjør du det sekvensielt, og de er jo, de blir integrert ved at varene kommer inn senere da, og ikke i system. Så det
det svært tungvint. Selvfølgelig manuell papirbaserte system å integrere. Da må du sende papirene frem og tilbake, og hvis de oppdateres, så må de sendes en gang til, og så videre. Så det er veldig tungvint. Men hva med three-way match? Kan den integreres og data deles i den manuelle papirbaserte prosessen? Svar ja eller nei. Er det noen forslag? Ja. Ok, three-way match, det så vi på i begynnelsen. Da gjorde jeg det jo med papir, så vi har jo sett på det med papir. Så det går an å gjøre det, men det er tungvint og lett å gjøre feil og så videre. Så her var bare den, og det har vi gått igjennom. Så nå skal vi se start. Ja, det var det her da. Skal vi se, hadde vi det der, det har vi gått igjennom. Så egentlig to nye symboler. Den der skrev ja, så har de skrevet go i tillegg da, etter permen. Og her står det stopp, men da stopper ikke det mer som midlertidig stopp da, inntil det kommer tilbake hit, så fortsetter jo. Tror du at vi må tegne så mye da, helt like på eksamen? Ja, helt sikkert. Ja, men det er helt sikkert. Jeg spør alltid om enten en av de, to av de, og gjerne den her i tillegg da, men det er, ja, hvis du husker den her, eller hvis du husker hver av de, så er jo den her ingenting egentlig. Eller hvis du husker den, så er ikke de andre noe heller da. Da dokumentene og alt dette er på plass. Så det er egentlig best å kunne tegne den her, og da har du i hvert fall svart på minst to spørsmål. Ja. Og i og med at, og det kan jo stirre litt på den her da, så ser den at det er jo tre prosesser, ikke sant? Men alle har en ordre. Så det er salgsordre. Kommer ned her, så er det... Ja, nå står det authorized production i stedet for create order, men her er jo også en produksjonsordre, og her nede er det en innkjøpsordre. Så alle de her prosessene er såkalt ordrebaserte prosesser, og det er veldig vanlig, sant? I prosjektstyring og hva som helst er det gjerne en ordre om at noe skal gjøres. Så det er en veldig vanlig måte å organisere prosessene på, at du har en forespørsel, så en godkjenning og en leveranse. Forespørsel, godkjenning, leveranse. Forespørsel, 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 godkjenning, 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 leveranse, leveranse, leveranse. Så alle er egentlig helt like. Det er tre ting. Og hvis du skal ha det her i SAP, så vet vi da at hvis du sitter en dag på jobben på salgskontoret, og så kommer noen og spør om et eller annet med salg, det første du spør om da, det er å få vite hva du snakker om nå, hva du trenger å få vite da, for å sjekke det. Hvis du sitter og jobber nå på salgsavdelingen, og du har nå tilfeldigvis et SAP-system da, eller du behøver ikke SAP, kan hva som helst egentlig, om du har manuelt eller hva som helst, det er en som spør, ja, vi solgte 10 sykler vi nå i forrige uke, hvordan går det med det? Er det levert? Sier du det? Sier du da også hva du spør om da? Ja, hvordan? Hæ? Ja, du skal sjekke litt opp da, men du spør ikke på lager egentlig da. Det er en informasjon du trenger da, for å sjekke det her. Ordrenummer, ja, salgsordrenummer. Så bare få deg tak i det salgsordrenummeret, så bare taster det inn. Sant? Og da... Da vet du plutselig alt om salget da. Så hvis det er satt på noen... hvor er SAP-en her? SAP. Og det er helt likt i alle system, så selv om du nå har gjort det i SAP, så hvis du kommer inn et sted og noen begynner sånn, så er det bare å si hva er ordrenummeret ditt. Når du vet det, så kan du slå opp. Logistics, sales, order,
display for eksempel, og kallas ordrenummer. La oss prøve oss på å se om det er noe som ligger ordre 500, så klikker jeg der. Ja, her var en som har vært gjort før. Oi, så ser jeg, ja, nei, ordre 500, den er levert for lenge siden, den var jo i fjor det. Og den er jo clear, da, betalt, de har kunden har betalt, alt er helt i orden. Så har du lyst til å se på fakturaen. Kan vi se på det? Kan du, ja, se på detaljer og så videre. Så det var 7000. Totalt var 15000 var den fakturaen. Og her er fakturanummeret og så videre. Og du kunne ha fått printet nå hvis du hadde styrt litt på. Så med en gang du lurer på noe om salg, så går du inn her da, og ser på salgsordren. Greit, så da har vi den, og så var det innkjøpsordren, ja. Det er status for innkjøp. Tilsvarende sitter du på innkjøpsavdelingen, noen begynner å spørre hvordan går det med innkjøp, så kan du gå inn da på, hvis jeg innkjøp, det er material management det. Purchasing, innkjøpsordren, display. Ja, nå kom det opp en som noen av dere har laget da, siden jeg sikkert var inne her sist da. Og her ser vi en innkjøpsordre, print preview, vi ser hvordan den ser ut. 085. Når jeg lagde den, så kan jeg se på, ok, sånn ser innkjøpsordren ut, greit. Status går jeg opp her da i headeren og ser på status. Ordered 210, delivered 210, still to deliver 0, invoice 210, down payment 0. Så alt det, den er fullførten her, ser veldig bra ut. Og hvis det ikke hadde vært det, så ville det ha stått her kanskje ordered, ja, men delivered 0 igjen å levere 110, eller hvis det ikke, hvis den leverte bare halvparten, så ville jo det stå hvor mange som var levert. 105, still to deliver. 105, hvis det var halvparten. Så bare å slå opp med ordren da, så vet du veldig mye om hva som har skjedd. Hva er det siste? Sånn. Produksjonsordren gir status for produksjon. Logistics, production. Og det her gikk inn. Production. Nei, det var planned order. Her har jo dere nettopp hatt. Converter for display, kanskje. Ja, ja, det stemmer det, men nå hadde jeg lyst til å se på produksjonsordren. Convert. For det er neste poeng det da, for nå vil jeg bare finne ordren. Ok, la oss se på den planned ordren, om det går an å ta det. Noen som husker ordrenummeret sitt. Vi hadde et eksempel her, hadde ikke det? Nei, det var i innleveringen, skal vi se nå. Øvelse 8, svarskisse, skal vi se, øvelse 8, svarskisse, produksjon, yes. Ja. Ok, nå skal jeg prøve. Jeg ser her i min notat at min planordre var 36.01, men den ble jo konvertert til en produksjonsordre, så nå bare prøver jeg litt, men du sier hvis det gjør sånn. Det kan godt hende at det, altså nå sitter jeg på denne maskinen, så jeg har ikke gjort det jeg gjorde på kontoret, da. Så det er litt knyttet til selve brukergrensesnittet. Men la oss se hva som skjer nå da. Det er sånn at det eksister, nei. Ok, men la oss se hvis det da går nedover her, for den er jo gjort om til et produksjonsordrenummer. Den her er jeg var på jakt etter da. Og jeg finner helt sikkert en meny fra den som du sa kan jeg jo bruke, men nå hadde jeg lyst til å gjøre det på en annen måte først.
Nej, plan då är det nog, vet du. Kanske det, ja. Order progress. Nej, nu gett jag bara. Okej, det var inte så bra. Sales order. Nej, inte den. Production process order. Kanske här. Det bästa har varit att googla det. Ska vi se. Där kommer han, gitt. Så jag får en översikt över... Ta bort, här är den, ta bort det, overview 3. Då kommer den in egentligen i den stock requirement list, ser du, ja. Och då står det ju prod order här. Och den vill jag ha lyst att se på den då. Det må då finnas en meny för att bara ta upp ordern. Här är den. Och det är CO03. Står här nere då. Så det finns en meny, den heter CO03. Det är snarvägen dit. Och det finns en måte att finna, hvis du har snarvägen så vet du menyen då. Jag husker bara inte, det står uppe här ett annat sted. Nej, nu är vi ju inne på stock requirement list. Nej, det var den förra, nu ska vi se. Stämmer det, det var den här CO03, uansett. Är vi på Google nu? CO. Vad är det det står? Så här, så hur många som har sökt på det allerede. SCO-nertress SAP transaction. Transaction code search. Det är på jakt efter, det är bara att få stien då, till CO03. Ja, då kan man gå på vad han satt med. Här uppe ett sted. Hvis du låter satt med. Ja, helt en... Det här, nej. Nej, bara startbilde. Ja, sån ja. Ska vi se. Där, vi tar en ny en då. Helt överst har du sånna kikert. Där är den, ja. Fine. Och så skriver vi CO03. Det var det jag skulle googla, det skulle komma upp rätt, men jag kom inte rätt dit. Men jag har gjort det förr och gjort det här då, men jag glömmer det också. Uansett, hvis du glömmer någon SAP och googlar det, så finner du svar, men det finns så många svar. Så nu hoppar han, så kan han hoppa då, visar han rätt hur han är. Shop. Så det var under shop floor control display, alltså shop floor, det är produktionen på produktions på gulvet. Så går jag in och då kan jag ta den och se på produktionsordern. Okej, men det brukar jag, har inte brukt så mycket då, som ni skönner. Men det som är idén då, att hvis du ska se på en sales process, så går du in och ser på salsordern. Ska du se på inköpsprocessen, bara den, så ser du på inköpsordern. Och ska du se på produktionsprocessen och bara den, så kan det vara grejt att se på produktionsordern. Men när du kommer till en integrerad process, så är det är inte någon ordre för en integrerad process. Det är inte någon sån, för det är tillfälligheter vad du har på lager och sånt där, hur som jag ordrar. Så du har tre ordrar här då. Så det är då den är, därför den blir brukt så otroligt med en stock requirement list, för där tar den inte utgångspunkt i ordern i hela taget, den snur på det och tar utgångspunkt i produkten istället, och då kommer allt om produkten upp då, rätt och slett. Så hvis det går ut sån, och så tar jag den snarvägen i MD04, men jag kan gå in på logistics och så material management och
Inventory management, environment, stock på lagret, og her stock requirement list. Det mange måter å se på lagret, men nå det både lager og alle kravene, requirements list, alle kravene til det produktet. Og nå står det akkurat den her siden jeg har vært innenfor antageligvis, da det Deluxe Touring Bike Red. Så hvis jeg går inn på stock requirement list for den, da kommer det opp alt om den. Så hvis jeg nå hadde lagd en salgsordre, så ville den ha stått her. Hvis jeg hadde lagd en innkjøpsordre, så ville den ha stått her. Innkjøpsrekvisisjon ville ha stått her. Alt som er knyttet opp til det her produktet ville ha stått her da. Så ofte er det en veldig lang liste. For det er både salg, innkjøp, produksjon og andre ting. Alt som er med det produktet står her. Så hvis du nå ser, ja, det er jo lagd to produksjonsordre her. 500 og 501. Sånt. Da kan jeg dobbeltklikke på det og se litt mer detaljer. Så kan jeg se på den her. Så hopper jeg rett inn. Så hvis jeg hadde logget en salgsordre der, så kunne jeg gått rett inn i den. Så hvis jeg nå går her og prøver, skal vi se noen av deres. Så her kommer det opp en som er mer typisk da, for det er masse krav til den. På lagret så har jeg 55. Men det er mange som har vært inne på det her og lagd ting som er knyttet opp til det her produktet da. Så det er masse planordrer, masse sånne forespørsler, og de er fra 2012 ser vi her. Så det er noen student i fjor og noen i forfjor også, eller i fjor, 2013 og 2012 som ikke har fullført her. Da kan vi se på overview 3 at det lyser rødt da, for at det er flere krav til flere krav enn det du har på lagret. Summerer du alt det her, så får du jo mye mer enn det du har tilgjengelig. Så stock requirement list, den holder rede på status for hele en integrert prosess. Hvis du vet hva du skal lete etter da, du ser etter de ordrene, og du ser, du kan sitte der og følge den da, hvis du har det der i bakhodet, så kan du bruke den til å følge det. Skal vi se nå, klokka 10? Ja. Vi tar en pause der.